Det er bra å ha litt skjørtelit, vet du. Det er godt. Mitt navn er Kristoffer, og jeg kommer fra Oppdal. Gift med verdens vakreste kone, Sandra. Og blir snart pappa, om ikke så mange måneder. For første gang, aller første gang. Har ingen fra før, så det er bra. Og vi bor her i Trondheim, har bodd her noen år nå, og er veldig glad for at jeg kan få lov til å stå her i dag. Jeg er glad for å være en del av den kirka her. Jeg tror Gud har gitt noen ting som jeg skal dele i dag, som kan være litt utfordrende, men jeg tror at det er godt uansett. Og jeg skal snakke i dag om et tema som jeg kaller for blueprint. Kan alle sammen si blueprint? Er det noen som jobber innenfor byggebransjen her? Er det noen snekkere, eller noen murere, eller noe sånt? Var det en? Så ikke en? Var det bare en? Ja, ok. Da vet du kanskje hva jeg snakker om. Når jeg snakker om blueprint, eller er det noen arkitekter her? Nei, du er arkitekt, så kult! Ja, da vet du hvertfall hva jeg snakker om. Når jeg snakker om blueprint, eller en tegning, en blå kopi, som man bruker for å tegne et hus. Og vi skal gå inn i Bibelen til Matteus kapittel 7, ifra vers 24. Det kommer opp bak meg her, forhåpentligvis, hvis teknikken er med oss. Men hvis du har med en bibel, så kan du slå opp der, enten i den fysiske eller den mobibelske. Matteus 7,24, der står det, Jesus som snakker her. Derfor, vær den som hører disse mine ord og gjør etter dem. Han blir lik en forstandig mann som bygde huset sitt på fjellgrunn. Og regnet skylte ned, og flommen kom, og vinden blåste og kastet seg mot dette huset. Men det falt ikke, for det var grunnlagt på fjell. Men den som hører disse mine ord og ikke gjør etter dem, han blir lik en uforstandig mann som bygget huset sitt på sand. Og regnet skylte ned, og flommen kom, og vinden blåste og kastet seg mot dette huset, og det falt, og fallet var stort. Du kan enten bygge på fjellgrunn, eller du kan bygge på grus. Men så er det sånn, i prosessen av å bygge et bygg, så må det foreligge en tegning. Så må det foreligge en blåkopi, som man kaller det, eller en blueprint. Det må finnes en tegning, en plan, en eller annen tanke bak hvordan det her huset skal se ut. Og vi er sånn, som skapninga, at vi etterligner ofte det vi ser for oss. Og der må jeg bare si, jeg må starte med en liten vits, eller med noe morsomt. Fordi at kona kom hjem fra jobb i går, og så sa hun at det var noe, å jobbe med ungdommer, og det var en som sa til henne at han hadde en drøm for livet sitt. Han sa at jeg skal bli milliardær, akkurat sånn som min onkel. Og så hun bare, wow, er onkelen din milliardær? Og så sa han, nei, onkelen min vil bli milliardær. Så jeg vil bli milliardær, akkurat som min onkel. Jeg synes det var så morsomt. Men bare sånn, det er noe med det der at vi vil bli den som vi ser på. Vi vil bli det som vi har rundt oss. Det eksempelet som blir statuert for oss, det prøver vi å etterligne. Og for våre liv, så er det nesten sånn at det er som en blueprint. Med de folka vi har rundt oss, eller med de eksempler som blir statuert foran oss, det blir som et eksempel som vi ser på. Jeg vet ikke om noen av dere har vært i Paris, eller i New York, eller i London. Noen nikker her, kjenner seg igjen i det. Det som er felles for alle de byene her, det er at de har noen berømte bygninger. For eksempel Big Ben, eller Pariserhjulet, holdt jeg på å si. Mener selvfølgelig, hva heter det for noe? Eiffeltårnet. Herlig, jeg datte helt ut her. Tenke på Paris, vet du, så sikkert var Pariserhjul. Eller Empire State Building, eller Chrysler-bygninger. Alle de byene, de er kjent for bygningene sine. Men hva hadde den bygningen vært uten en god plan?
Hva hadde den bygningen vært uten en god plan eller en god blueprint, en tanke, en plan for hvordan det skulle se ut? Og det som så genialt med en sånn blueprint eller med en sånn blå kopi eller en tegning, det at alle som involvert i byggeprosessen har det her som referanse. De har den samme tegningen, de har de samme målestokkene som de måler seg opp mot, og uavhengig om du en som driver med muring, eller med betong, eller om du snekkerer, så vil du ved å bruke denne tegningen kunne bidra til å bygge akkurat det samme bygget. Og en som heter for Stephen Covey, han sa det her at en ting blir skapt to ganger. Har du tenkt på det? En ting blir skapt to ganger. Det blir først skapt i en plan, og så blir det skapt i virkeligheten. Så i en sånn blåkopi, så blir det først skapt med en idé, med en tanke, så det finnes på en måte fra før. Planen eksisterer, men så kommer den ut i det virkelige liv. Det som når Steve Jobs har ideen om den første iPhone, den der, den eksisterer inni hodet hans. Men i 2007 så fantes den i det virkelige liv. Så ting blir skapt to ganger. Det foreligger en plan. Og jeg vet ikke om noen av dere har holdt på med noe kreativt arbeid noen gang. Det sikkert mange som har gjort. I min ungdom, det en liten fun fact, så strikka jeg en del. Det var kanskje litt overraskende på, men strikka. Jeg tenkte at det var en god strategi for å dra damer og sånn. Det var en fin hobby. Og ble etter hvert ganske hekta og strikka veldig mange lua og pannebånd. Det gikk faktisk så langt at jeg var i ferd med å starte en egen nettbutikk. Ja, for, det ble mye produksjon, og ingen som ville bruke dem. De måtte nesten selge dem. Men det ble ingen nettbutikk, dessverre. Jeg hadde jo kolleksjonen klar, men det ble ikke noe av det der da. Så kom jeg på folkeskole, så tenkte jeg, nå vil jeg prøve noe annet. Tenkte jeg, nå skal jeg prøve å strikke sokker for første gang i livet mitt her. Jeg strikket i mange år, men har aldri strikket sokker. Det var litt rart. Så tenkte jeg, det skal jeg gjøre. Og de ble gedigne for stor. Ble helt sinnssykt for stor. Og det var ikke for at jeg hadde liksom høye tanker om liksom hvor skostørrelsen min liksom. Men det var rett og slett for at jeg ikke hadde en plan. Jeg gjorde det bare tilfeldig. Jeg tenkte bare, jeg tar sånn øyemål, og så prøver jeg bare. Men det gikk ikke bra. Og de sokkene brukes ikke til den dag i dag, og har aldri blitt brukt. Men jeg har dem da, som et lite trofé på det jeg har strikket sokka. Og så tenkte jeg, ok, sokka, det gikk ikke så bra. Så jeg prøver noe litt lettere. Jeg prøver meg på en genser. Så jeg brukte de neste 6 månedene av livet mitt med blod, svette og tårer. Og det var faktisk blod, svette og tårer, for jeg svetta i hendene og blødde i fingrene og måtte ha strikk over natta og sånn. Da begynner man å skrike, ikke sant? På å få ferdig denne genseren før skoleslutt. Og det fikk jeg til. Og hva tror dere? Det var for liten. Men det som jeg var litt frustrert over her var jo at her hadde jeg jo brukt en mal. Her hadde jeg jo brukt en oppskrift. Her hadde jeg jo brukt en referanse som jeg liksom gikk etter. Og jeg prøvde jo så godt jeg kunne. Jeg prøvde jo alt jeg hadde for å få til en fin genser, men det ble for liten. Og det tyder jo på, egentlig, at liksom fellestrekka mellom sokkene og genseren er jo ikke liksom innsatsen eller intensjonene mine. For at malen var feilaktig. Jeg brukte en feil mal for det som stemmer for min kropp. Den var for liten. I det ene tilfellet så ble den for stor. I det andre tilfellet ble den for liten. Så jeg brukte ikke den riktige malen for meg. Det var det som gjorde at det ble ikke optimalt. Resultatet er ofte avhengig av malen. At malen må være god nok. Eller at malen må være riktig. Og for å ta det bildet over i våre kristne liv, hva er blueprinten for våre liv? Blueprinten for våre liv, det er jo Jesus, han sier det jo. Den som hører disse mine ord og gjør etter dem, er lik en forstandig mann som bygger et hus. Blueprinten er nemlig ordet. Og i verden så møter vi nemlig to standarder som vi kan følge.
Vi kan følge Guds blueprint, eller vi kan følge verdens blueprint. Vi kan følge Guds plan, Guds hensikter, Guds tanke, Guds mal, eller så kan vi følge verdens mal, som kan være tilfeldig, det kan være bare tenkt i en tilfeldig tanke, og da blir det jo ikke optimalt, fordi malen er ikke riktig. Ja, vi kan godt ha gode intensjoner, vi kan godt ha at vi prøver veldig hardt, men vi må ha et riktig referansepunkt for livet vårt, for å leve ut det som Gud har for oss, for å leve ut det kallet som han har for oss, og for å leve i tråd med den hensikten han har. Og så kommer spørsmålet liksom sånn, hvordan ser den standarden ut? Og det er jo som jeg sa i stad, det er jo ordet, den som hører disse mine ord og gjør etter dem. Men Jesus han sa også, følg meg, og jeg skal gjøre dere til menneskefiskere. Han sa, følg meg. Se på mitt eksempel. Og vi som har lest Bibelen og ser hvordan Jesus levde, så levde han et ganske radikalt liv. Og i en verden som ikke nødvendigvis har, eller tar i bruk alle de verdiene som Bibelen har, hvis vi lever etter de prinsippene som Gud har for oss, så blir det radikalt. Så blir det ganske annerledes. Elsk våre fiender, sier Jesus. Det er ganske radikalt plutselig blir. Men når vi skal leve sånn som Jesus, når vi skal følge Jesus, så kan vi ikke følge den standarden som verden viser. Vi må jo følge den standarden som Jesus demonstrerer. Det er jo han som er eksempelet. Det er han som er blueprinten. Og når vi lever våre liv på arbeidsplassen, eller i våre familier, eller med våre venner, så er liksom håpet mitt i hvert fall, er jo ikke at dem skal se, at jeg skal klare å overbevise dem med noen kløktige liksom diskusjon eller overbevisende tale, eller at jeg skal være så smart, eller være bedre enn dem, eller kan mer, eller liksom være mer rettferdig. Håpet mitt må jo være at når jeg møter dem, og når jeg lever sammen med min omverden, må være at noe av det de ser i meg må være likt Jesus. At de ser kjærlighet som er annerledes. Ikke fordi at jeg er så utrolig mye bedre, men fordi at jeg tror at han er så utrolig mye bedre. For at jeg ønsker å følge hans blueprint. Jeg ønsker å følge hans eksempel. Så når jeg lever blant dem her, så kan de se at det finnes kjærlighet. Det finnes håp, det finnes generøsitet, det finnes en standard som er annerledes. Og den vil bli annerledes. Den vil bli radikal. Men sånn er det. Jesus var jo radikal. Fordi at mitt rike er ikke sånn som dette riket. Og Jesus sa, dere er verdens lys. I Matteus 5,14, vi får det opp her. Dere er verdens lys. Vi vet jo at Jesus er verdens lys, men han sier at dere er verdens lys. En by som ligger på fjell kan ikke skjules. Det er sånn når du kommer på Oppdal, det. En by som ligger på fjell, den kan ikke skjules. Den ser den jo. Den er jo der. En by som ligger på fjell kan ikke skjules. Heller ikke tenner noen et lys og setter under et kar. Det er ikke sånn at du tenner på stearinlyset på kvelden og bare... Skal vi ikke se på det? Nei, men du setter den i lysestaken. Da lyser det for alle som er i huset. Slik skal dere la lyset deres skinne for menneskene. Så de kan se, det her synes jeg er litt spesielt da, de gode gjerningene dere gjør, og prise deres far i himmelen. Og det er jo Jesus som snakker. Så jeg kan se de gode gjerninger dere gjør, og prise deres far i himmelen. Altså ikke de gode gjerninger dere gjør sånn at de kan prise det, eller, ikke sant? Men at de ser hvem jeg representerer. For de gjerningene vi gjør vil bli synlige. Og ofte så er det faktisk sånn at den du er med din omverden
er det nærmeste de kommer Jesus ever i sitt liv. Og tenk på det. Vi kommer hit til menigheten, så blir vi marinert i lovsang og i Guds ord. Det er det ikke alle som gjør. Og så møter vi mennesker som kanskje ikke kjenner Jesus enda. Som kanskje ikke enda har hørt evangeliet egentlig forklart. Du er det nærmeste de kommer lyset. Du er det nærmeste de kommer Jesus. Og skal vi da spolere det bort på å tilpasse oss dem? Det er ikke meningen at det skal bli sånn oss og dem-greie. Jeg håper dere skjønner det. Men det handler om å la hans blueprint få være det eksempelet som jeg følger, så godt som jeg kan, i Guds nåde, sånn at det livet jeg lever, som er synlig, at folk kan få se Jesus i meg. Og hvorfor er det her så utrolig viktig? Det er jo for at vi vil bli testet på våre standarder. Vi vil bli testet på hvor vi står. Hvilken blueprint vi egentlig definerer livet vårt utifra. Definerer vi livet vårt utifra hvem Jesus sier at det er? Hva han sier at jeg kan gjøre? Altså hvordan han levde livet sitt? Eller definerer livet mitt bare sånn, i det komfortable og bare hvordan det oppleves? Vi vil bli testet på det her. Og jeg personlig har jo blitt testet på det her, fordi at jeg har jo egentlig jobbet stort sett i menighet hele livet. Nå jobber jeg jo ikke i menighet. Og det er ganske annerledes hverdag for meg. Personlig, for meg så var det skikkelig kultursjokk. Og det kanskje tyder jo litt på at jeg har litt godt av det da. Å jobbe litt ut i verden, holdt jeg på å si. Det er godt for meg. Og det er viktig, fordi du vil bli testet. Og det er radikalt. Og det er liksom sånn at når Jesus sier, jeg elsker deres fiender, tenker vi liksom, vi kommer på møte, hører vi, eller leser Bibelen, jeg elsker deres fiender. Det er bra. Bra statement, Jesus. Det var godt sagt. Har du hatt noen fiender? Har du hatt noen som har gått rettsak mot deg, på grunn av noe du ikke har gjort, for eksempel? Har du virkelig hatt en fiende som har prøvd å knekke deg? Da blir det vanskelig å tro på det verset her. Det blir vanskelig å be for dem som forbanner deg, når det er noen som forbanner deg, som prøver å sette kjeppa i hjula i livet ditt, bare fordi at du er kristne, for eksempel. Det blir vanskelig. Vi blir testet. It's going to happen. Men vi er kalt ikke til å gjøre det som er lett, men til å gjøre det som er rett. Vi er kalt til å leve ut det som Gud har kalt oss. Og Gud har ikke lovet at ting skal bli lett. Det har han aldri gjort. Men han har lovet at han skal være med oss. Alle dager inn til tidens ende, har han ikke det? Han har lovet å gi oss kraft. Han har lovet å... Altså, han bor i oss. Så det vi er kalt til å gjøre, det er jo egentlig å være en mottaker av Jesus, og være en utslipper av Jesus. En strøm med levende vann. Altså, han bor i oss som en elv. Ikke som en innsjø. Det skal ikke bli her. Det skal... Og ofte, vet du, når vi lar Jesus få renne gjennom oss, så tar han med seg driten nå, vet du. Det er så fantastisk. Johannes 1,5 sier det her. Lyset skinner i mørket, og mørket forstod det ikke. Tenk, Jesus, de kastet stein på ham. De ville ha dytten utenfor et stup. Det endte opp med at han ble korsfestet. Det var ikke så lett for Jesus heller, å gjøre det som var rett. Men så er det faktisk sånn at hvis vi blir testet og står overfor et valg, og gjør det som er, hva skal jeg gjøre nå liksom? Så vil den tilfredsstillelsen av å gjøre det som er rett være så endelig mye større enn den lille, midlertidige tilfredsstillelsen av å gå på kompromiss med det som du egentlig vet er riktig å gjøre. Når fristelsen er der for å være utakknemlig og klage, for eksempel. Det er sånn ting man kan oppleve i hverdagen. Deltar man i det? Når det frister å lyve på skattemeldingen, for eksempel. Ja. Forteller man sannheten som man blir skyldig i skatt? Jeg skal ikke si jeg har gjort det, altså, men
Eller når sjefen baksnakkes på jobb. Skal du sitte og høre på? Den som tier samtykker, gjør han ikke det? Altså, what would Jesus do? Snakker vi om. Sånn helt seriøst. Hvis Jesus hadde vært i min situasjon, what would Jesus do? Hva er blueprinten vår når vi blir testet? Jesus og Zacchaeus er jo et genialt eksempel. Der Zacchaeus er jo ikke akkurat likt. Han er jo en overtoller. Så han er en pengeinnkrever, og han er ganske grådig. Og krever mye mer penger enn det som han trenger å gjøre. Og når Jesus da til slutt møter en, da, så er det liksom kanskje forventet at, fra folket, jeg vet ikke, at de kanskje forventer at han skal bli satt på plass av Jesus, eller noe sånt da, vet du. En eller annen sånn disiplinære greie, men Jesus er annerledes. Og du kan se for deg liksom en skurk i din hverdag, eller som vi har nå på en måte, sånn var Zacchaeus. Han var en skurk. Og Jesus sier, kom ned fra treet, Zacchaeus. I dag skal jeg ta inn i ditt hjem, og vi skal ha måltid sammen. Og så kommer det jo ikke fram hva de snakker om, men basert på den hendelsen, så blir Zacchaeus forvandlet. Det er helt fantastisk. Jesus er annerledes. Hvilken blueprint har vi? Alle de andre var sånn her, Zacchaeus. Men Jesus valgte en annen vei. Og viste en kjærlighet. Jesus var radikal. Når vi følger Jesus sin blueprint, når vi følger Jesus sin mal, så blir det radikalt. Men det er alltid godt, og det er alltid verdt det. Grunnen til at det her mange ganger er vanskelig, tror jeg, det er fordi at det å gjøre det rette, det opplever ganske mange ganger ganske ensomt, tror jeg. Man må ofte stå i ting litt alene. Det er lett å vitne når du er på misjonstur. Når alle andre gjør det. Men når du er alene på jobben, og den eneste kristne på jobben, da koster det litt mer. Da blir du litt annerledes. Det er litt sånn. Det er ikke så lett alltid fordi at man står alene. Men hva er det vi skal gjøre da, når vi mangler forbilder, eller når vi mangler folk rundt oss som på en måte kan hjelpe oss litt? Jo, vi må se på Jesus. Vi må alltid komme tilbake på hvem er min blueprint. Og så må vi bare, tror jeg, bare be Gud om nåde, og få la hans styrke få være den som gir oss den styrken til å gjøre det rette. Ofte så tror jeg at når man snakker om det her med forbilder og eksempler og sånn, jeg har lyst til å bare fortelle et bilde som jeg synes var så bra på det her. Det var en predikant, en pastor, som ville, de skulle bygge ut kirka, så ville han være med og bidra med et eller annet. Han ville bidra med et eller annet. Så han kom liksom til oppvisningsfolket og sa sånn, ja, kan jeg få gjøre noe? Og så var de litt avvisende og sa, nei, akkurat nå så gjør vi litt sånn vanskelige ting, så du kan ikke egentlig være med på det her, vi må ha fagfolk og sånn. Nei, men liksom, kan jeg ikke gjøre noe da? Liksom, jeg vil gjøre noen ting. Jeg tenker liksom, ja, kanskje, men jeg vet ikke. Jo, her kan du få en oppgave, sånn. Her kan du få en oppgave. Vi, for at når det blir vinter og sånn, da må vi jo ha brøyting. Og da trenger vi sånne veistikker. Så du kan kappe opp veistikkene. Kan du? Vi har masse sånne lange røde rør. Så du må kappe dem opp. Og de skal være, ja, skal vi se. Den har jeg hatt på meg hele dag. Bare for den illustrasjonen her. Hvor lang blir den nå? 1,40. 1,40 lang skal den være. Ok, det er greit, ja. Så da tar jeg ferdig på det første røret, så måler den opp. Sånn her. Og så tegner den på den. Smukk. Og så sager den. Sånn. Så tenkte han, ja, det var genialt. Nå har jeg jo den her. Så nå kan jeg jo bare ta frem røret, og så legge frem den som en mal.
og så smukk. Ja, det må bli fin. Og så legger han den til sides, og så tar han den nye som han har laget, som en mal for neste. Og så kapper han opp, og så legger han den til sides, og så tar han den nye og bruker som en mal for neste. Tenker, her var tidsbesparende. Og held på sånn her. Og han skal lage 100 sånne veistikker. Og så går det, har Ellen på sånn en hel arbeidsdag. Og så kommer han, hva kan man kalle sånne sjefer da? Hæ? Formann, ja. Bas, var det. Bas. Kommer han basen og spør, ja, hvordan går det med veistikkene? Ja, det går kjempefint, her har du 100 veistikker. Og så, men så står han med en i hånda, som viser seg å være så lang. Og han bare, ja, se her. Og basen spør, hva er det du gjør? Og så tenker han sånn, oi, nei, den skulle være 1,40 lang, ja. Det jo ikke den her. Hvordan var det sånn at den gikk fra å være 1,40 lang til, ja, kanskje 40 lang? Og vi skjøver av en hel meter, hva som har skjedd? Jo, det som har skjedd er jo at den tok jo alltid det forrige eksempelet som mal, og så det forrige eksempelet, forrige eksempelet, forrige eksempelet, sånn at det ikke så mye forskjell på en mellom to pinner, men 100 pinner som etterligner hverandre. Da mangler man til slutt hele bildet. Da. Litt sånn kan man også si at det kan være med oss og Jesus. For 2000 år siden så levde Jesus fullt og helt sånn som han var. Så kom den generasjonen etterpå som etterlignet Jesus, og så kom det en generasjon etterpå som etterlignet dem, som etterlignet dem, som etterlignet dem. Og så kanskje noe av den lunkenheten vi opplever i livet er fordi at vi har bare etterlignet forrige generasjon. Og det er ikke for å snakke negativt om en generasjon eller noe sånt, men jeg snakker om vi må passe på hvilken blueprint vi bruker. Vi må passe på hvilken mal vi bruker for livet vårt. Gjør vi sånn som alle andre gjør, så er det ikke sikkert at vi ligner på Jesus i det hele tatt. Men følger vi Jesus, så er kanskje, nei, vi lever ikke helt som Jesus. Det er ikke sikkert at vi får det, men vi har i hvert fall malen å gå ut ifra. Vi har i hvert fall malen å strekke oss etter. Vi ser Jesus, det er han vi vil gjøre. Og da gjør vi de radikale valgene som kan bli ganske annerledes. Men det er alltid verdt det. Det er alltid verdt det. Og derfor så må vi, eller den her, jeg håper ikke den blir veia etterpå, alltid passe på hvilken mal vi bruker, for det er faktisk den som er malen. Det er den som er blueprinten. Det er Jesus som er blueprinten. Og det har blitt forsket på, nå blir det enda et bilde da, det blir mange bilder, men det har blitt forsket på loppa. Altså bra, tenker du. Det har blitt forsket på loppa. Men loppa, de kan hoppe. Og det ble gjennom et forskningsprosjekt lagt loppa opp i et glass. Og så ble skrudd igjen med kork, og så begynte de å hoppe. Og de loppa, de hoppet opp og ned, og stanga hodet i lokket. Og der syntes de var litt vondt, så da begynte de å tilpasse hoppinga, så de akkurat ikke traff lokket. Men så prøvde de å ta av lokket igjen. Og det var fremdeles ingen loppa som hoppet høyere enn det glasset var. Selv om de var satt i total frihet. Innser vi noen gang den totale friheten Jesus har gitt oss? Hvilken kraft han egentlig har gitt oss til å leve det livet som han har kalt oss det? Eller bor vi fremdeles inni det glasset og følger den blueprinten? Og der vil jeg fortelle en historie fra en gang det var en kollega med som hadde noe som foregikk på privaten. Og så var det sånn, som han måtte få ordnet opp i. Han var sånn desperat, det her må jeg ordne opp i ganske snart. Hvis ikke så må jeg liksom flytte og si opp og ja, det kunne få ganske sånn kraftige konsekvenser. Så han måtte liksom ordne opp i det her. Så tenkte jeg, ja, ok. Så kom han til meg en dag og sa bare plutselig, ja, altså, nå skal jeg hjem og skal prøve å få fikse det, men det her kan være siste gangen du ser meg. Og så tenkte jeg sånn, oi, det var litt sånn dramatisk.
Det er kanskje siste dagen jeg ser det. Det hørtes ganske sykt ut. Og da kjente liksom den hellige ånd bare, du, her det en som har et behov. Og som kan ha ganske store konsekvenser hvis ikke det her blir fikset. Og jeg sier ikke så mange detaljer, bare sånn for at det liksom privat, sant? Og så står det bare og hører på. Skal du ikke gjøre noe med det? Hva ville Jesus ha gjort? Hvis jeg tenker meg litt om hvilken blueprint det egentlig jeg følger i livet mitt. Kjente meg utfordret. Jesus, hva ville du ha gjort i denne situasjonen her? Så bestemte meg for at jeg skulle finne et øyeblikk der jeg skulle be for han. Og det var ikke så lett. Fordi masse som skjer på jobb og sånt, og så tenkte jeg bare, filan, så har jeg noe... Nei, og så ble dagen over, og så bare foren. Og jeg bare, nei, nå ryker muligheten min. Så springer jeg etter den, og bare tar tak i den, og bare, før det går. Jeg har noe jeg vil si til det. Jeg tror på bønn, og jeg tror at hvis jeg ber, så kan Gud hjelpe det, og han kan gripe inn i situasjonen. Kan jeg få lov å be for det? Og bare, ja, det hørtes jo kjempekoselig ut. Og så legger jeg bare hendene på den, og så ber jeg for den. Og så sier han de her ordene til meg, at det her første gangen noen gjør for meg. Og da ble jeg litt betenkt. Hvor mange ganger går ikke jeg bare forbi folk i hverdagen min, som aldri har fått den der første gangen? Eller som det aldri kommer til å skje med? At noen som faktisk tror på evangeliet, noen som faktisk tror på Jesus, Jesus som sier, følg meg, og så får de aldri opplevd det, får de aldri opplevd Jesus. Husk, vi det nærmeste Jesus mennesker kommer, ofte. Og jeg skal fortelle deg en ting. Situasjonen ordnet seg. Det ordnet seg. Så han slapp og slutt, og han slapp og flytt, og alt det der. Det ordnet seg. Og han bare ble så glad for det. Det var fantastisk. Jeg sier ikke det for at jeg noe sånn prakteksempel. Jeg sier det bare for at Gud utfordrer meg i den situasjonen på hvilken blueprint har jeg for livet mitt, hvilket eksempel føler jeg. Vil jeg bare... Vær som alle andre, eller bare vær sånn som jeg alltid har vært. Og bare, nei, jeg gidder ikke. Og så får jeg en midlertidig tilfredsstillelse for at jeg ikke torsa. Og så kommer jeg hjem med den dypeste anger for at jeg ikke gjorde det. Eller skal jeg gjøre det og bli, fantastisk. Og så skjer det som skjer. Det har aldri noen gjort for meg. Og det blir ordnet opp i. Det fantastisk. Josef, for eksempel, far til Jesus, det var veldig fristende for han å bare forlate Maria, fordi at det var ingen som kom til å tro på den historien om at den hellige ånd hadde fikset en babyen her. Folk hadde kommet til å tro at de hadde det og rota før de gifta seg. Så han ville jo egentlig skille seg litt i stillhet og bare overlate det her, og la være hennes greie. Men så kom en engel om natta og sa, det er ikke min vilje for det. Eller det her er ikke Guds vilje for det. Det her, eller altså, det å være Jesus sin far, det er det jeg kalte det å være. Og så tar han opp sitt kors og gifter seg med Maria og blir far til Jesus. Han gjør det rette. Men det var ikke noe lett for den familien der, for snart så måtte de flykte til Egypt. Det var et tøft liv de levde. Men han måtte gjøre det rette. For det var det Gud hadde kalt den til. Hiskia en konge som vi ikke ofte snakker om. Nesten alle generasjonene før han gjorde ikke det som var rett i Guds øyne. Joas rev ikke ned offerhaugene for Baal. Amasja rev ikke ned offerhaugene. Asaria rev ikke ned offerhaugene. Ahas gjorde ikke det. Alle de her kongene i Juda. Men når Hiskia ble konge, han hadde ingen generasjon å se på. Han rev dem ned.
Fordi at offerhaugene hadde ingen plass i Juda. Han rev det ned og ødela alt og gjorde det som var godt i Herrens øyne. Han avslutta avgudsdyrkelsen. Det var ikke lett, men det var rett. Fordi han hadde en annen blueprint han gikk etter. Han hadde ingen eksempler å se på, men han hadde Guds blueprint. Så hvordan kan vi tre inn i det her nå? Jeg vil at låsangene kommer opp, og så kan vi få noen invitasjoner og utfordringer til slutt. Demas hører vi ikke så ofte om. Men Demas, det var en samarbeidspartner til Paulus. Paulus ofte, han refererer til Demas og sier, Demas hilser dere, Demas hilser dere. Men når han skriver til Timoteus, da begynte det å bli litt sånn tråkigt for Paulus. Og så sier han at Demas har forlatt meg. Han forelsket seg i verden. Han forelsket seg i en annen standard eller en annen ting. Mens romerne 12:2 sier det her, skikk dere ikke lik denne verden, men bli forvandlet ved at deres sinn fornyes, så dere kan dømme om hva som er Guds vilje, det gode, det han har behag i, det fullkomne. Husk, den som bygger på fjellet, det er den som hører hans ord og gjør etter det. Det er den som ser Jesus og følger han. Den som ser ordet og følger han. Og det er ikke alltid lett. Nei, det var ikke ment å være lett. Det var ment at vi skulle være 100% avhengig av hans nåde og av hans kraft. Vi får jo ikke til noe av det her i oss selv. Men Jesus har gitt oss sin nåde. Så det er egentlig det som er budskapet mitt i dag, og jeg kommer med noen utfordringer til slutt. Jeg tror at det er noen her som Gud utfordrer dere på noen ting som dere kanskje ikke har levd slik han ønsker. At det er noe som dere skal tre inn i, men det er kanskje litt frykt eller noe sånt som held tilbake. Men jeg tror Gud sier at det er bare å gå, for at jeg er med deg. Og husk, det er ingenting man kan gjøre uten Guds nåde. Det er alltid med Guds nåde. Og så er det noen som jeg tror, som har mønster, tankemønster, handlingsmønster, som må brytes med. Men ingenting av det her kan gjøres uten Guds nåde. Alt sånt må brytes med Guds nåde. Og så er det dere som kanskje enda ikke kjenner Jesus på dypet. Kanskje du tror på Gud, eller men ikke kjenner Gud. Men han møter det med sin nåde. Ikke på grunn av hva vi kan gjøre for han, men på grunn av hva han har gjort for oss for 2000 år siden. På korset, der han døde i vårt sted, så vi kunne bli tilgitt, frelst og født på nytt. Det er ingenting vi noen gang kan gjøre forresten for å imponere Gud. Det er alltid han som setter oss i stand. Han ga sitt liv på korset for oss. Og syndene våre er betalt for. Så jeg vil at alle skal reise opp. Hei, og takk for at du har sett på en tale fra Betel Trondheim. Nå kanskje du sitter igjen med spørsmål og et behov for å snakke med noen. Da er du hjertelig velkommen til å ta kontakt med oss. Du er også hjertelig velkommen til å komme og ta del av gudstjenesten vår, eller det som skjer i ungdomsarbeidet i kirka vår. Jeg tenkte at jeg hadde lyst til å avslutte med å lyse Herrens velsignelse. Så vær så god, ta imot. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.